Vi skal gå på pizza, som har vært min store drøm lenge, og Bente blir med. Det blir hyggelig. Ikke vanskelig å overtale på deg. Nei. Det er meldt veldig mye vind, opp til 20 meter i vindet, rester av en vestlandsstorm. Men jeg håper og tror at det går bra. Jeg ringte til Marius på hjemmeseim, og han sa nei da, det skulle gå fint, så lenge ikke det ble mye nedbør. Og det er ikke meldt mye, nei. Så følg med, så får du se hvordan det går. Er vi klar for å gå på Knuts? Ja! Nå skal vi opp første luftige parti, hvor vi skal klatre litt, og jeg håper at jeg ikke får høydeskrekk. Da har vi gått Knutse. Anbefaler deg. Veldig, veldig fin tur. Husk, skikkelig gode støvler. Åh! Der! Der, ja. Åh, og kanskje ikke gå når det 20.